14 år gammel Norway Cup-deltager fra Jamaica, som i kveld ble funnet druknet etter en badetur ved Kadettangen i Sandvika i Bærum. Ifølge politiet skal gutten ikke ha vært svømmedyktig og kom for langt ut i vannet. Etter over en halv time ble han funnet av dykkere. Redningsmannskaper greide å opprette puls på gutten før han ble fraktet til Ullevål sykehus.